dødsrike. Dere vet hva det betyr? Det er ganske enkelt. Hvis jeg dør, så blir jeg bannet fra serveren. Nå er jeg ferdig, da har jeg ikke lov til å være med mer lenger. Ikke bare det, det er ultra hardcore. Så det betyr at mat, det regener ikke. Så jeg må hele tiden være på vakt. Dere skal alle dø. Sånn, da er vi i gang. Jeg har ikke... Er jeg inne på... Hva er det her for noe? Er jeg inne på... Nå føler jeg meg som den jævla boomeren. Jeg skal lute dem og... Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre her, for helt ærlig. Eneste jeg vet er at jeg skal ikke dø. Jeg skal overleve. Jeg skal ikke drepe folk, da. Det er PvP på serveren. Så man kan drepe hvis man vil, men da må den personen ha fortjent det. Men det kan jo være litt asshole, da. Hallo? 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 Hallo! Det er veldig lang rage på stabben. Hallo! Ok, jeg kommer... helst ikke. Her er det jo masse folk, jo. Altså, her, ja. Hei, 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 hei. Hei, god dagen. God dagen, Luigi. Er det en Dennis? Nei! Er det rotta? Nei! Oi, oi, nei. Var med en gang. Nei, jeg er bestvenner. Jeg hadde lyst til å slå deg. Det er refleks, men jeg kan ikke gjøre det nå. Føler du at vi alle egentlig bare er som veldig skjøre bein alle sammen her? Er det her som byen? Men jeg bor ikke her per se. Jeg måtte bare grave meg ned en plass før jeg ble skutt i trynet, vet ikke eller. Å ja, faen, det er jo natt snart, ja. Helst ikke, jeg må gå og banke på tre. Vent litt. North. Vi skal nordover. Ja, vent litt. Den står... Det går bra. Ikke tenk på meg. I'm a survivor. Du, det er så... Det er akkurat dette som skjer på starten av en zombiefilm. Vi kommer til å møte han som leder av en rivaliserende gang senere, og han bare, dere forlot meg. Dere forlot meg! Hallo! Vent på meg! Hallo! Nei, jeg kødda. Jeg har hørt historien til Åsald, så jeg måtte liksom bare... Les nå ikke Discorden, du. Hæ? Men jeg er en kriger? Her er det ekstremt skummelt. Det er så masse skygge. Åh, shit. Vektor! Nei! Hvem er det som... Er du her? Du elsker meg. Du har savnet meg, vet du. Jeg trenger litt steinkjær i livet mitt. Nei, jeg planter et tre her for vårt vennskap. Jeg tror vi går. Men du stjerner ikke bassesusen denne gangen, by the way. Okay. Jeg vil aldri glemme. Det er tre år siden. Da kommer aldri til å glemme. Nei, og jeg savner den fortsatt. Hvor er den? Ja, nå er han på gården min nå, i en annen dimensjon. He's long gone. Jeg har vært igjennom litt forskjellige dimensjoner, jeg har faktisk... Ja, jeg hørte om noen blodgreier, men jeg er redd for blod, så jeg torte ikke. Jeg er ikke sånn. Men jeg har egentlig ikke gjort noe som helst, og jeg er sånn redd for at natta skal komme. Ja, det er jo ikke så lenge til den kommer. Å, herregud. Ja, det er... Burde egentlig bare gå og grind hele tiden her. Ja, jeg leter etter... Er det Mikkel som holder på å lage seg... Ja, men er det liksom... Har folk tenkt å lage en baseby i resten, eller er folk bare på eventyr overalt der? Her tror jeg... Folk har blitt veldig spredt allerede i hvert fall, det vet jeg. Ok, ja. Ja, nei... Det er første gangen. Du er første person jeg ser på et døgn, så... Oi, på et døgn? Ja, nei, jeg er egentlig bare redd for å... Jeg må egentlig bare skaffe meg stasj for å overleve, tenkte jeg egentlig. Survive, ja. Ja, det er det jeg jobber med nå. Jeg har fått meg litt fisk og sånn. Husk å spise, da. Ja, det er det jeg tenkte. Jeg må skaffe meg mat. Pass på. Ja. Jeg slår her! Ok. Ikke slå meg. Ja, nei, så... Og så er det litt farlig å gå opp og ned her, fordi det er litt sånn høyt, så man kan... Ja, jeg er så vant til å ha sånn, de beste skoene i horisonten, i verdenshistorien, egentlig. Altså, nå har jeg ikke det engang. Ok, Victor, det var veldig hyggelig, men jeg må løpe. Jeg blir stresset. Jeg har ikke lyst til å dæmme. Jeg blir ille nervøs. Ja. Oi, det begynner å bli mørkt. Jeg vet det, ha det! Redd deg selv! Lykke til! Håper Victor dæver første natta. Nå her. Hei! Jeg sa ingenting! Så jeg bestemte meg for å dra langt, langt, langt av gårde fra alle de andre spillerne for å grinde. Så mange, mange tusen blokker nordover, så fant jeg en base. Jeg lagde meg en base, en village, som jeg kalte for Salt. Toppen. Jeg begynte også å mine etter både jern og diamonds, for det tenkte jeg. Og det var nesten jeg dabba av en creeper, som dere ser her. Her var det bare å samle villagers og begynne å trade med dem for å få tak i de beste enchantsa. Måten jeg skaffet emeralds på var å trade in for sticks, altså pinner. Så jeg måtte hogge ned en milliard trær. Og igjen så døde jeg nesten av en fuckings bie. Fordi jeg tror jeg slo på bie, jeg vet ikke. Men jeg hoppet for hjertet i halsen for alt det bra gearet mitt.
hjalp ikke mot den Mia. Og igjen så holdt jeg på å nesten dø av en tre denne gangen. Nå har jeg fått det ultimate Diamond Gearet. Nå kan jeg komme tilbake til resten av gjengen og være med på dødsrike hardcore. Nå har jeg grindet, som dere vet. Jeg har grindet i mange timer for å få det perfekte gearet, så jeg kan spille ultra hardcore uten å dæve med en gang. Og nå skal jeg gå inn og finne Sander. Som dere ser, jeg mad stack av gear. Se på det her. Jeg har svettet så mye, ass. Send cords, Sander. Ja, når en Sander er klar til å sende meg cords, så kan han sende meg cords. Så skal jeg gå og finne Sander. Men jeg drar, da er jo jeg... Det er jo så lenge siden jeg har vært på spawn, at jeg husker jo faktisk ikke at det var veien. Jesus Christ, men da må jeg dra går i da. Men vet du hvordan du får den der jæk? Halla, gutta. Fy faen, jeg er skummelt ute. Halla, bro. Hva skjer da? Hva jævla støkt armor du har, da? Men der liker du det? Fy faen, ass. It's a special gift for you. Ja, altså, jeg hadde jo med gaver, da. Hvordan har du en diamond armor? Jeg vet ikke. What the fuck? Jeg har jobbet. Jeg er ikke gira på dabba, ass. Du har brukt creative. Nei, jeg har faktisk ikke juksa i det hele tatt. Skal dere ha litt hjelp for å overleve, eller? Skal jeg hjelpe dere? Veldig ordentlig. Ja, okay. Men diamonds er, det er cheating, det vil jeg ikke ha. Nei, altså, Farber, du har lyst på ting helt åpenbart her. Han andre her, han... Tusen takk. Ja. Jeg fikk noen boller, da. Ja, men tips og triks, gutta, de blomstene her, se på det her. Har du en chant av våpen? Ja, alt er enchantet. Hvordan i helvete har du rekt det her? Jeg har ikke sett deg streame. Jeg har ikke sett bevis på at det her har skjedd. Du vil få se bevis. Men nå må vi fokusere. Fokuser! Okay. Den blomsten dere har der, det er den viktigste blomsten i hele spillet. Det her, Oxeye. Er det valuta? Nei, for den healer. Healer blomsten? Ja, det du trenger å gjøre. Her, ta en bolle. Farber, gi en bolle. Få en bolle tilbake, Farber. Jeg må ha to av de. Jeg trenger to. Her. Du trenger to. Få en bolle, Sander. Nå får du for det, ja. Åh, liv! Ok, greit! Bro, ser du hvor dekket jeg er her? Det dere trenger er rett og slett en sånn Oxeye, en sånn her brun sopp, og en rød sopp. Så mikser dere de fire sammen. Miks de fire sammen. Du kan også bare gjøre det i inventoret. Bro, jeg fikk bare en. Av hva da? Av hvit blomst bolle. Ja, da må du få en rød en. Det er suspicious du, liksom. Ja, jeg kødder ikke. Det er... Så hvis dere mister liv, spis den, og da får dere heala 2-3 greier. Jeg er jævla redd på at jeg kødder, altså. Nei, jeg kødder ikke! Jeg skjønner ikke hvordan det her funker. Jeg har prøvd alle å komme til det nå. Nå spiser jeg en fra heala, faktisk. Jeg driver heala nå. Ser dere? Nå healer jeg. Nå fikk jeg at du får 1 HP. Nei, 1,5 fikk jeg nå, for jeg hadde mistet et par. Et halvt hjerte, liksom? 1,5 hjerte, for jeg hadde mistet et par. Ok, så det... Nei, det er helt på ekte, men dere skal få mer av meg. Bro, jeg mangler ingredienser her. Har du brown, red mushroom, oxeye og bowl? Nei, jeg har ikke noe brun. Jeg har en red og en hvit, jeg. Kom her, Sander. Kom her. Du skal ha en sånn. Har du den? Det var stemmen til en oppgitt far. Ja. Ok, vi lager altså 20 episoder på grus da vi har spilt Minecraft. Jo, jeg har ikke lagt én suppe på grus. Alright. En brown, en red, oxeye. Der har du. Fikk det ordnet seg. Yes, sir! Ok, så her, Sander, du skal få den. Den kan du ikke trenge. Farber, du skal få den nå. Vær så god. Men har du vært her i 100 dager allerede, eller? 51 dager. Nei, ikke den! De vil ha den! Nei! Hallo! Hei, Sander! Hva skjer hvis jeg spiser de, ja? Nei, nå blir jeg veldig lei meg og sint. Gap opp. Ja! Nam. Du skal få en av dem, da. Du kan få en av dem. Men jeg vil ikke at dere skal dø, for det er ganske hardt vær her ute, for å si det mildt. Så jeg vil at dere skal få litt stash. Ja, men pass på, det er creepers og faenskap, da. Men hold opp, har den serveren her vært oppe i 52 dager? Nei, du mente i spillet, du, ja. In game, i spillet. Ja, nei, men da henger jeg med. Dere må ha noe for å overleve her. Den her, vær så god. Så her. Jeg føler at jeg jukser nå, altså. Nei, jeg fikk diamonds nå å starte med. Men her er også til deg, Sander, for å huske meg. Det er en gave. Så nå har du Suspicious Sue. Du kan få et par til av hver, bare for å ha litt. Men det kan være reuse. Åh, her er det sikkert. Her, ta et par oxides for her, bror. Du skal få de. Sander, ta et par oxides. Også et par reds. Hei, Oli! Jeg har ingenting å gi. Ejo. Jeg kom hit med... Vær så god. Det er pay to win! Jeg vil ikke ha noe av det! Du vet at du blir bannet hvis du mister ett. Hvis du dør, så er det ferdig. Jeg vet det. Men vet du hva jeg sier? Jeg vil ha et troll. Jeg tar gulleple, og jeg tar suspicious du utover det.
Du fikk en klokke og litt iron. Du fikk... Du kan gi det til meg, Sander. Jeg kan godt ha det. Du kan få et par ovn nå. En par ovn. Jeg mistet det. Jeg har vært så lenge her i denne verden her. Vet du hva? Jeg har kriget. Jeg har nesten devet en bie. Jeg kødder ikke engang. Det var en bie som nesten drepte meg. Men det vil jeg også. Jeg vil også krige. Ja. Det er sant. Skal vi reise der alle andre har en by, eller? Hvor har folk byene sine? Ok. Kommer en squad nå. Jeg tror det er ganske mange i den landsbyen også, så er det ganske greit stacka på oss, gear up. Arslak var jo... Serveren begynte i går, ikke sant? Ja. Men folk svetter, bro. Ja, det her er sykt. Helt til du dauer. Ja, det er ikke sant. Fy faen! Ok, jeg er ute og kødde. Jeg trodde at det var noe sånn der The Walking Dead-type creeper. What? Oh my god! Det verste er at jeg så skinnet ditt! Jeg skjønner ikke dritt! Ok, den der er sterk, Sindre. Den der er sterk. Fy faen. Da skal du faen av få. Satan, jeg har leitet etter dere. Jesus Christ. Har du byttet på det skinnet bare for å bytte på skinnet? Ja, der er videoen det min da. Jeg skal gå ut og skremme dritt etter folk. Ja, det funket, du. Det funket så jævlig. Men det var en god creeper-ly da. Ja, det var helt utrolig imponerende. Han god innlivelse. Ja, han må jo det. Jesus Christ. Skal du gå til landsbyen, eller? Nei, vi er på vei dit nå. Vi har aldri vært her før, så vi skal dit nå. Ja, jeg har vært her mange ganger nå. Ja, kan ikke du vise oss veien nå? Creeper faen. Jeg tror det er... Sander! Ja, vi har allerede mistet en fyr på veien. Ja, Oliver. Du skulle komme senere, sant? Ja, han måtte bare laste ned. Han hadde ikke lastet mods. Her er jo Jonas, jo. What? Der er... Jonas! Hei, Jonas! Hvordan går det? Hvem er han fyren her, da? Er det kiden din, Jonas? Nei, det er barna mitt! Nei! Hører du meg? Ja, vi kan høre deg. Hei, hei. Takk. Hei. Hvordan går det? Det går bra. Det går godt helt. Hva er det for en lyd? Bak oss! The Creeper. Brøl! Hva? Det der er ikke lov. Han skremte vett av oss i sted, faktisk, på ekte. Holy fuck! Oh my god, det er jo alt for bra. Jeg var på vei til landsbyene. Ja, det er vi også. Ja, alle er på vei dit. Sindre viser veien. Da kan vi alle dra dit, da. Sander! Bli med til landsbyen! Bro, det er en stor verden. Jeg må bli nysgjerrig. Ja, men du kan utforske fra trygge rammer. Jeg vil ikke at du skal dø med en gang. Nei, jeg er i livet. Hvilke mange dager har du levd nå i Minecraft? 3 dager. Ok, greit. 7 til. Jeg har fortsatt et lite spebarn. Ja, 7 til. 3 dager, ja. Jeg kan ordne at Sander dør innen 10. Ja, for du er ikke en Minecraft-veteran. Jo, det er jeg. Nei, han er bare sykt naiv. Det er som å ha en femåring mer liksom, ned til Ukraina. Det kalles pågangsbord, kan du si. Ja, godt poeng. Sant. Ok, boys, hvor mye skal dere ha for å ta dere en liten dukkert? Jeg passer. Det frister sånn på dasken. Ja, du har veldig lyst til å gjøre det. Åh, jeg har så lyst. Men hvordan er det når noen dør? Hvis jeg blir dasket ute her nå, da brenner jeg opp sakte. Kan jeg skrike da, så plutselig så kutter det av med en gang jeg dør? Det vet jeg ikke, men... Det er triste greier, ass. Det kommer til å skje med meg i Nether. Det er min spådom. Jeg kommer til å dø av Blaze. Nether er det siste stedet du skal være, ass. Ja. Har du vært i Nether, Sindre? Nei, jeg har ikke tørret enda. Nei, ikke heller. Men jeg må ned etter hvert. Nei, jeg skal først starte businessen min i byen. Da må jeg finne byen først. Og du skal starte business. Hva skal du selge? Jeg vurderer å starte et kasino, faktisk. Kasino, ja. Ja. Jeg selger dirt. Ja, er det du som er dirt? Ja, nice. Ja. Nei. Hule dirt. Ja. Er det risørgrus, liksom? Nei, det her er verdt veldig mye. Ah, ja, ok. En hule dirt, 10 og 3, liksom. Det er verdt 10 stack diamond. 10 stack som diamonds, ok. Ja. Jeg har ikke helt trua på businessmodellen din, men... Kanskje jeg skal åpne en bank og drive og gi lån og sånn? Du, det kan funke for at jeg har fått skattesmeld. Jeg glemte at jeg kunne puste under vann. Tok du damage? Nei, jeg gjorde ikke det. Nei, det er bra. Men hvor mye damage har du? Sorry! Bomba! Knel! Det var ikke med vilje. Kiss meg på Terra. Ja, ok, greit. Sander. Jeg sa Terra, ikke på runden. Sander her. Ja, du slår med sverd rundt vindfolk. Ja, hva faen, det var en kylling der. Ja, men vi spiller ikke Minecraft, bro. Vi spiller ultra hardcore. Hvor er det med den skakke landsbyen da? Her? Ja.
Er det her alle bor? Ja, tydeligvis. Altså, folk har flyttet inn i hus i landsbyen, da. Ja, ja, jeg har lyst til å bo med folk. Hva er det vi øyer over? Jeg ser ikke en dritt, jeg. Oi! Der. Hva er det vi øyer over? Jeg ser ikke en dritt. Oi! Her er det vært begravelse og greier. Du dret i den, du. Dennis. Ja, ja, men jeg var langt unna, sorry. Skulle enchantments. Amen, og lampefar, lampefar. RIP! Rest in peace. Så åpne blom. Hvis vi åpner her, så ligger han faktisk her nede. Ja, han gjør det. Hæ? Kan vi se han? Jeg får se. Nei, men uten å kødde, vi rekker en grad fra. Det ser helt sykt ut. Gabriel, skjønn! Faen, jeg tatt den igjen! Jeg skulle ditt! Ha det bra, unge mann! Jeg må ut! Hei. God dagen. Halla, boys. Koselig, ja. Fader, det er decked out, ass. Ja da, det er ekte gamers, vet du. Ja, det... Wow. Men hva er greia med huset her? Må man bo i sånn steril Danmark-type hus, eller kan man bare gå all out? Du kan bygge hva du vil, det er bare vi som har funnet en landsbetatten over. Er det noen ledige prospekter her, eller? Jeg tror man bare må kikke litt rundt og finne noe som er unclaimed. Er det sånn obosfordere? Ja, men du hører det i vegne, da. Litt enklere å komme seg... Her er noen som bor. Andreas bor her. Ja, du må ha Obos, ja. Ok. Ja, men altså er det faen meg en lama også, ja. Men hvis dere... Det her er noe Rob ville bodd i. Jeg bare ikke føler det på hjemme. Men ta... Sander, skal ikke du bo der, da? Skal jeg bo her? Ta den her, ja. Jeg skal pimpe den opp, da. Har noen av dere mistet noe liv, eller? Jeg har fått healet det opp, da. Ja, ok, nice. Vi har masse sopp. Kan jeg få? Jeg mangler litt liv. Hvorfor gjør du det, Jonas? For jeg mistet vel, for det Sander slo meg! Du er en UL. Tusen takk. Du skal få dirt. Hva pappa? Wow! Vi må ikke være her! Nei. Sindre, hold deg unna meg! Hold deg unna! Hvorfor faen må jeg ikke lukke deg? Kan noen lukke døra? Å fy faen! Nei, faen, Sindre, det skinnet er helt grusomt! Hva er det du gjør? Det er ikke lov. Skal du bo her, Sander, eller skal du bo et annet sted? Nei, det her er jo trolling. Jeg må ha en pissepause IRL, så jeg vil inn i et hus. Det er lov å logge ut, da. Ah, fuck. Jo, se på Enderman litt for lenge. Nei, vet du hva? Fuck it. Jeg kommer på igjen, boys. Jeg skal ikke dø av å være AFK. Ja. Jeg må gå og finne meg et sted å bo her. Er det noen som bor der borte, eller så tar jeg det hjemme der med en gang? Jeg må gå og sjekke. Vet du ikke om det er noen som bor her? Å, fy faen. Ja. Jeg tar det stedet her. Her skal jeg bo. Nice. This is my house now. Ja, jeg skal gå tett til denne ravinen her, for at jeg er så redd for å falle ned og dø. Er det respekt til Creeper i hvert fall, det er sikkert. Det er hestegreier også, jo. Jesus Christ. Hallo, Jonas. Velkommen. Hei, Dennis. Til... Her er, fra nå, så er det her brygga. Så herfra. Og utover er det en ny brygga. Her er en ny festområde. Hei, nå åpner du. Nei, det vil ta litt tid. Jeg må ordne meg noen kister og noen greier. Så det vil ta litt tid. Men jeg skal åpne en brygge her, i hvert fall. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med brygget enda, men det kommer til å bli noen crazy ass shit som kommer til å skje her. Si fram, du trenger god kvalitetsdirt. Ja, nei, du må åpne dirtshoppa di et annet sted da. Det er jo masse prime real estate her. Ja, det er det. Jeg må finne meg en fin tomt her også. Jeg nesten skal... Jeg må holde det huset her, men jeg skal bare gjøre det fetere etter hvert. Yo! Hva satt meg i dag? Ja. Får jeg ikke lov til å gå her? Jeg har funnet en fin plass å bygge hus på, men det er veldig mørkt der oppe. Gidder du å clear alle monstre? Er det masse monstre der borte? Nei, så er jeg en zombie. Jeg er zombier, tør jeg slåss mot, men det er creepers og skellies, jeg er veldig skellig. Skal du gå så langt unna resningen? Er det ikke helt det her? Ja, jeg skal ikke dør slått. Jeg kan ta en zombie der, han kan gi deg det. Ja. Kommer det enda en. Pass på! Got it. Hva jobber du herved for Johnny Boys dirt og grus AS? Jeg får jeg lønn, ikke sant? Ja. Hva er det jeg får i lønn av?
det er nytt hver dag. Det er det som er så fint med denne jobben, at du vet aldri hva du får. Ah, shit. Nei, jeg tok å... Å, herregud, jeg skal ha sånne tre år, jeg trenger det. Nei, hvem er det som bor her og bor sånn? Fanget av en stormvind. Hvem er det som bor her, egentlig? Det står en creeper på innsida av døra. Er det Sindre? Ja, creeperen er sånn. Du, din folk. Bor du her, Sindre? Ah, ja, nei, her bor Rob. Jeg venter på han kommer tilbake. Skal jeg bare ha noe? Hva er det? Ah, ja, ok. Vi må ikke ødelegge pranken hans. Det er faktisk en legendarisk prank. Ja. Jeg skal stå her. Er du, hvordan er det du... Ja, du, ja, sånn du kom deg inn, ja. Det kan ikke åpne døra, men det kan ødelegge. Jeg er kanskje ikke greit å skru av deg dørgreiene. Det er bare waste. Ja. Ja, jeg må klemme til Robben og si fra ham. Alright, jeg må gå og jobbe med på brygget her, ja. Jeg liker at det bygget her har blitt klemmet av Andreas, og så er det så grisestøkt. Herregud. Farbror og fra... Ok, jeg bor farbror. Hyggelig, hyggelig. Her bor det ingen. Hva? Du skvatt, ikke sant? Nei, jeg så det akkurat før. Faen. Ah, jeg har tatt over funnet hjem, by the way. Jeg skal bare si fra. Jeg bor rett over vannet her, men brygget er borte. Der skal jeg bo. Ok, nice. Så, jeg har lyst til å finne en grotte. Jeg vil bo i en grotte. Det er der jeg hører hjemme. Du kan bare grave deg rett nedover, da. Ja, det er grottegutt. Bylivet, det er ikke noe for deg. Nei. Du skal ikke glemme hvor du kommer fra, tenker jeg. Ja, Skien er sant, det. Svær, støgg grotte. Godt poeng. Faen, han setter meg på plass, han der. du la i den oppskjøen. Bamle! Faen er det, dette bamle! Ligner på et utested kun for de gamle. Se, du blir nostalgisk bare å se på meg på det spillet her, du. Det er nesten sånn at du blir litt emosjonell bare du ser meg. Det er ganske vakkert. Jeg planter et tre for vennskap. Det er det verste. Ja, se. Det er det. Å, shit. Nå begynner jeg å bli sulten. Jeg har ikke noe mat, jeg. Lykke til. Jeg kommer tilbake senere. Takk for det. Nå føler jeg meg trygg på det. Ja, det er, jeg er klar for å bli sparket av neste nå. Hva faen er det en farbror driver med? Takk for at du viste oss veien hit. Du fikk oss trygt... Ja, det var hyggelig. Det er å passe på Sander. Jeg skal passe på han. Ja, han er fra Skien. Han er enkel gutt. Hei. Han er ikke fra Skien, han er fra Skien. Skien. Jeg ikke hører denne nabosladringen. Åja. Åja, vi må sette opp en vegg her. Ja. Nå kan du bare snakke i vei. Jeg må gå og sjekke hvordan... Hvor er det? Er det noen som vet hvor Rob bor? Ja, faen, Rob bor der borte. Ja, sant det. Jeg vet hvor Rob er. Ja, vi får egentlig bare gjøre det ganske praktisk først, det huset her da. Det er det som er viktigst. Da har vi en. Er det Vareide som er her? Ja, hei. Hallo. What's up? Jeg lurer på hvor alle var hen. Nå, jeg har åpnet brygget her. Her skal jeg bo. Sander og farbror. Ja, så her, ja. Sander og farbror, de bor i to av de der shacksa rett over der. Og så heter det Joni Boy. Han skulle bo bak her et eller annet sted, sa han. Ja, hvis du ser det der huset på enden der. Ja, det er Rob, Berge. Det store, ja, det er Rob og Victor. Rob og Victor? Ja, faen, jeg har fått de for naboer, helvete. Ja, så du kan jo ikke stole på Victor, i hvert fall. Ja, greit da. Jeg hater dem, det går fint. Er det en villager, jo? Ja. De har ikke noen sånn spesielt gode deals, da. Nei, men ikke deal med han. Han her skal jeg ha. Herregud, jeg elsker villagers. Å, det er to av dem! Halla, gutta! Inn i båten, mener jeg. Inn i båten! Jeg skal rett ned i kjelleren min, gutta her. Jeg har ikke kødd engang. Hvis du finner noe Ox-Eye Daisies, si fra. Ja, du har, hvis du trenger. Ja, what? Ja, for jeg kan lage masse suspicious stew av det. Ja, det har også... Jeg har vært på eventyr, skjønner du, så jeg har alt som trengs nå. Men bare si fra hvis du trenger. Ja, men det er sånn... Alle trenger jo på en måte. Jeg bare prøver å ha et litt sånn lager av det, slik at vi bare har det når det trengs. Ok, men du kan få de her av meg i hvert fall. De trenger jeg ikke. Akkurat nå. Jeg kan donere litt. Men jeg er ganske... Ja, det var jo mer enn nok da, herregud. Det var jo dritmye. Ja, what the hell? Vær så god. Du kan få de der. Ja, ok. Wow. Ja. Ja, de kan du få da. Men du lover meg at du holder en hemmelighet. At du forteller ikke at jeg tok og kidnappet de to villagers gutta der. Nei, hva skal du med det egentlig? Jeg skal putte det i kjelleren min, og så skal jeg torturere det. Men ikke tenk på det. Ja, ok. Ja, jeg skal... Ja, altså, jeg skal ignorere villager screams fra kjelleren din. Ja, jeg skal putte det i arbeid, faktisk. Jeg skal... Villagers, jeg vet ikke. Jeg tror han ene, han skal bli som matfyr. Han andre er jeg litt usikker på.
Men jeg dobbeltsjekker at det ikke bor noen her. Det er synd for det, egentlig, fordi... I need them villagers. Ok, så hva faen er oppi her nå? Hei, hei, oppi der. Først deg. Ja, men det der var helt sinnssykt. Sånn her. Oppi der. Det er hvor Joni bor, ja. Ok, men da vet jeg hva første questet mitt er, og det er å få de gutta her rett inn i... inn i... Der, ja. Nice. Alright, skal vi se. Så planen her nå er jo bare å få de her gutta her... ned her. På en effektiv og ikke-human måte. Ingen som vet at jeg har to villagers nede i kjelleren. Åh, det er gøy. Det er bra, det er bra, det er bra, det er bra. Jeg må egentlig ha det jeg er... Jeg må ha litt mer treverk, så vi må bare gjøre sånn. Kappe litt trær i hagen her, inntil videre. Spørsmålet, det kan egentlig dere skrive i kommentarfeltet her, folkens. Hva mener dere denne vakre, vakre, vakre... Holmen her skal hete? Saltholmen? Skal vi kalle det for Saltholmen? Det her? Det her er Saltholmen. Jeg vet ikke hvorfor salt, men... Jeg har lyst til at det skal være noe motsatt av sukker, rett og slett. Så har det vært nice å åpne kasino etter hvert. Jeg føler du var ganske nærme meg nå og drev å snakke om det kasinoet ditt, Dennis. det kalles for guerilla marketing. Ja, det her er ikke din tomt. Det her er min. Jeg skal merke av tomta mi etterpå. Jeg har nok gjort det en så lenge. Hvorfor har du bestemt deg for å bo langt på utsida? Det er ikke, se her, jeg skal koble det til videre etter hvert, og det skal bli finere veier, men jeg er liksom en sånn der country club master, holdt jeg på å si. Jeg er litt på utsida, men jeg er liksom borgermesteren, da. Ja, utsida, da. Eller har du planer om å bli borgermester hele stedet her? Hele stedet. Ah, shit. Alright, jeg skal gå og sjekke, jeg må titte litt rundt her. Jeg åpnet opp Saltholmen, by the way, det er her jeg bor. Det er Saltholmen, det stedet her. Saltholmen? Det vil se ut som noe sørlandsgreier. En Saltholmen? Ja, det kunne jo vært faktisk. Jeg skal tette. Er det her veien man skal gå? Skal jeg lage en bro over her? Hei! Nei, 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 nei! Nei, jeg... Nei! Ikke? Vær så snill, ikke. Ikke... Men, hva med renner, jo? Jeg skal fikse det nå, faktisk. Jeg skal først fikse creeperhullet som noen har ordnet her. Var det her han fyren dabba, eller? Det kan være. Det her lampefar døde. Det er derfor ingen har lyst til å bo på det området her utenom meg og deg, sånne idiotene vi er. Ja, vi burde gjøre det inne. Det er et hellig område, det her nå. Nei, nei, nei. Det er... Vi sletter historikk med en gang. Han spyttet på jorden, du. Fortjent, ok, på gjensyn. Nei, nei. Ram! Hei! Denne! What's up, Maggi? Hva skjer da? Har du allerede fått... Hvor lenge har du spilt i dag, da? Nei, jeg har bare vært effektiv, ja. Nå kommer det... Nei, det skal siste. Jeg har 51 diamonds selv, men jeg har lyst til å enchante det. Pass deg, by the way. Ja, du har lyst til å enchante det, ja. Han droppet et egg. Jeg hadde egget der. Ja, du må ta det. Åh, en zombie med et egg. Hvis jeg er et hellig kylling. Kan jeg være en hellig kylling? La oss se. Hei, Rob! Hei, Kroken! Hei! Halla! Skvatt, du var det der psycho-pranket til Sindre, eller? Ja, fy faen! Det er jo helt mus. Han skremte faen på ekte fem stykker på landeveien når vi var på vei til landsbyen her. Fordi alle ropte sånne små leirskolejenter. Ai, ai, ai. Jeg så på live til Sander, han fløyer rundt, han vil drite der. Det er skummelt da, bro! Hvor er Sander? Han er... Han ser lysene der borte. Han flytter helt bort der? Ja. Han nekter å bo i byen han. Altså, han er jo fullstendig avhengig av å ha folk rundt seg. Har han spilt Minecraft før? Jeg har gitt et bet på at han overlever i 10 Minecraft-dager. Da skal han få noen greier med. Vi har jo levd ganske lenge nå, da. Ja, vi er, men ikke han. Det er jo forrottnelse i jorda. Jeg har ikke gjort noe. Jeg sverger på datteren min. Du er en sånn forferdelig nabo. Hallo, gutta. Nei!
Nei! Trenger dere dirt, eller? Ja! Og det er du! Ja, det var meg. Det er du! Det var det jeg sa. Ja, men hvor ellers skal jeg skaffe dirt, men en bak tomta til Johnny Boy? Det er jo søppel der uansett. Hei! Har du sett han på natta? Han driter. Hvis du trenger dirt, kan du ta og hogge ned huset ditt, Johnny Boy, for det er det støggeste jeg har sett, ass. Du, det er bare en start, en brakke. Respekter Johnny Boy. Han er kanskje en enkel gutt fra Arendal. Jeg liker ikke enkle gutter. Jeg liker dem komplisert. Ja, jeg har veldig mange kompliserte tanker også, hvis det hjelper. Åh, ok. Nice, nice, nice. Jeg skal åpne med kasino, by the way, gutt, etter hvert. Åh, nice. Ja, så... Casino er on the way på Saltholmen. Det er der det bare. Kan man vedde emeralds? Nå, jeg har ikke helt funnet ut å ha løst det enda, men det blir et ordentlig gambling-system, ja. Så jeg lover det, det kommer til å bli ganske crazy. Men jeg må først bare få i gang, liksom. Jeg må først ha et hjem å bo i og sånn, da. Så jeg har bare tatt over et hus nå. Jeg er litt redd for familien som bor der og kommer hjem. Nå er jeg, for å tro meg, jeg har flyttet inn. Jeg har koset meg. Og så gir jeg et tips. Jeg håper å dæve til bier, så ikke se bier, gutta. By the way. Åja, ok. Men kan vi kanskje lage en liten sånn høne? Vi skal lage gård her, tenkte vi da. Skal dere ha gård? Ja, ja, vi skal leve the Brokeback Mountain Fantasy. Åh, oh, ok. Ja, ja. Enjoy. Takk. Vi har ikke helt blitt enige om... Ikke drep dyra som skal bo på gården. Det er ikke deres enda, da kan jeg gjøre hva jeg vil med det, faktisk. Fuck the hest! Nei, stakkars! Nei, ikke hasser hest! Det var ikke deres. Du er ikke her. Og du må ikke passe på min hest. Nei, jeg dreper ikke dyr som åpenbart er dine nå. Du ødelegger for kundene dine her nå. Jeg skal aldri spille på denne kasinen. Jeg skulle parre den hesten med den. Den hesten jeg vil ikke parre med. La oss være ærlig. Det var en veldig dårlig hest, men døde bare av tre slag. Ja, den er kjempesvak. Ja, men det er deilig å parre med hesten. Har du sett gear mitt, eller bro? Det er enchant, da. Du er en nerd, ass. Herregud. Ja, jeg er ganske hard. Du har svettet deg. Oh. Jeg har svettet, bro. Men nå er jeg tilbake til Saltholmen der. Det er fordi jeg har ikke lyst til å dø. Jeg har ikke lyst til å starte en serie, for jeg har dødd fire ganger nesten. Det er ikke kjønne gang. Jeg vet det. Jeg har vært sånn, jeg har spilt veldig safe. Vært nede i hula, skaffet litt dia. Jeg er level 28, jeg mangler egentlig bare å enchante. Så er jeg good. Ja, det er ikke dårlig, ikke dårlig. Men jeg skal få opp en gullerot farm nå, faktisk. Jeg håper det går greit. Vi går ikke mot deres liksom bonde går greit. Jeg har litt gullerøtter. Det er eneste jeg trenger gullerøtter. Nei, da, vi skal ha en mansion egentlig. Det er en herregård. Ja, nice. Og så kommer jeg, hvis dere har det dyr, så vil jeg gjerne kjøpe dyr, en god par av dyr, etter hvert. Men, har vi noen traders i byen? Gjerne gjort det med den hesten. Ikke noen som er tilgjengelige. Wow. Hva mener du ikke tilgjengelige? Nei, det kan være noen som bodde i huset mitt. De bor ikke noe lenger der. Nei! Har du drept dem? Nei. Hvorfor? Jeg har tatt dem. Ja, det er jo greit nok. Ja, men ikke rør dem! Jeg har ikke bestemt meg hvilken trader skal få enda. Jo, men jeg tenker vi er nødt til å ha en ordning på traders, altså. Det må være felles i byen. Nei, hei! Ikke gå inn på tomta mi sånn! Oi, er det din? Er det her du bor? Ja! Jeg gikk jo bare, altså, jeg skjønner at jeg ikke skal gå over gjerdet, men jeg går rundt. Det er sant, men... Velkommen til Saltholmen, eier Dennis. Ja, du kan ikke bare komme... Hei! Jeg begynner å slå! Nei. Nei, slapp han opp. De som bor i mitt hus, har ikke dere rettigheter til. Kan jeg få se på huset? Tok du dirt fra huset mitt? Nei, faktisk ikke på ekte. Jeg gjorde ikke det. Det er helt sant. Men bakhånden din gjør jeg det. Her er huset, det er ikke noe verre enn det her. Du tok bare en villagehus? Ja, jeg tok bare en villagehus her. Jeg skal pimpe det da. Det er ganske nice da. Ja, nei, vi skal ta og bygge opp herregården vår, så kan vi se hva vi gjør. Vi hadde et bibliotek der borte før, men... Jeg er litt giret på å skape mending, skjønner du? Er det... Ja, men mending vil ikke jeg bruke en villager på, sorry. Hæ? Nei, er du gæren? Mending er jo viktig da, for pickaxe. Ja, men jeg trenger ikke mending. Hva er det at du ikke trenger mending? Jeg har mending. Se på den. Spytt tilbake. Ja, hvordan har du fått mending da? Spytt tilbake. Si meg hvordan du har fått mending først. Du, hvis du tror den er bra, gjett hva resten av armoren min her er. Nei, jeg har en hemmelig pakt med noen som eier Saltfjellet. Hva mener du med eier? Dette er demokrati, vi inviterer til byen vår. Ja, det er ikke her da, det er jo ikke her, det er langt unna. Jeg har jo vært et annet sted.
Her kommer Vareides Casino. Kan vi ikke ta parre litt sånn villagers da? Jo, det kan jeg gjøre etter hvert, men da må jeg skal ordne villagers, men Hvordan gikk du liksom fra å være en ordentlig fyr til å bli en sånn der trader av mennesker? Trafficker, er du? Det skjedde mye under covid. Men greit, si fra når du kan levere et menneske til meg, jeg trenger det. Du vil jo ikke, det var en veldig god idé, det var at jeg kunne faktisk gjøre det. Jeg tenkte ikke på. Ja, jeg betaler dyredommer for å få en villager jeg kan skaffe trade på, så okay. Hva skal du vite? Deal. Jeg skal faktisk, jeg må gå, men nå skal jeg sette opp gulvefarmen min her, så nå må jeg faktisk jobbe. Ok, greit. Alright, love you! Nei, tilbake til businessen her. Jeg skulle ikke avslutte i robot, jeg hadde to villagers, men det var faktisk ganske smart å gjøre det, fordi nå går jeg rett tilbake til villager-horingen min da. Men det jeg kan gjøre med de villagers der, er jo, for jeg er helt ærlig, at jeg kan, altså på ekte så kan jeg jo faktisk nå ta og så gjøre de til, jeg kan parre de, men det må jeg vurdere om jeg har lyst til det. Hæ? Du snakker om parring, det er så typisk deg, du er så snus. Ja, det er business, bro. Det er business, det. Nei, altså, her bor jeg. Dette er jo Saltholmen, her er jo managene mitt som kommer. Også businessen min er bygget her borte. Så kommer det etter hvert. Jeg bare tok over. Du er faktisk, vet du hva? Du føler å si at jeg er din største stalker og sånn. Men den som bor nærmest meg, det er du. Nei, det er Johnny Boy egentlig i teorien, da. Det jeg har mellom oss. Nei, faktisk er det jo ikke det. Ja. Du bor jo med Rob, da. Men her kommer det kasino etter hvert. Er det Victor? To. Hæ? Kan vi bare gå bak her? Ja. Vær litt forsiktig med han, fordi han driver menneskehandel. Han driver og selger villagers. Og jeg tenker at om det er noen han kommer til å prøve å selge, så er det deg. Du er veldig selvbar. Bare vær forsiktig, ok? Og her er det veldig mye fine reads. Men en kasino åpner snart. Ok. Og her er en rose, by the way. Nei, vi kan ikke gå inn da, her, det er eiendommen! Oi, men ga du bakre deg rose? Ja, nei, du får den ikke nå. Du mistet privilegiet. Ok. Det er for at du skal komme der, vet du, vær så god. Sånn. Her kommer Vareides kasino en vakker dag. Vi har ikke gjort så mye enda, men det kommer til å komme noen greier her. Altså, jeg bare tar over bygget her, som du ser. Ja, skjer det. Fok først hold. Ta over det biblioteket som brant. Er det en andre som har tatt det? Andreas tror jeg eier bygget der nå. Åja, nei, men Andreas har også tatt masse bygg. Ja, men jeg har jo tatt ting med, hva skal jeg si, med hensikt da. Hjem, base, business. Og så vil jeg ha kort vei til arbeidsplassen, ikke sant? Ja, det forstår jeg. Jeg er egentlig on a mission. Jeg skal få gullerøtter til å vokse. Jeg skal lage en farm. Ja, gullerøtter. Det er bra det. Nå må jeg lage farmen min her. Jeg har jobb å gjøre. Der. Hva skjer da? Hva skjer da, Rob? Hva da? Du står bare og stirrer på meg. Nei, jeg bare sa for en kjekk mann, sa jeg. Nei, jeg hørte deg ikke, skjønner du? Jeg så bare en fyr som stirrer på meg. Si bare fine ting, vet du. Hvor er den kjekke mannen da? Er det en fyr bak her som er kjekk? Nei, er det noe i hjemmet mitt? Hvor er han? Hva da? Nei, jeg bare... Det er jo ikke noen kjekke menn her. Hvor er... Hei! Du har til og med en sånn der human trafficking menneskehandelhule. Ikke tenk på det, jeg er sikker. Jeg fucker ikke med deg, det er helt klart. Men kasinoen mitt, det fucker du med. Hva som skjer i min kjeller, det trenger ikke du å tenke på, ok? Ok, greit. Du vil få alle svar i fremtiden. Okay. Ja, på min egen quest. Absolutt! Det skal absolutt ikke bygges noen kirke her! Jo da! Hva skjer her? Fyrplate, jeg får en flashback til et annet liv! Ikke ta egen min. Skal vi lage en kirke? Er det kristning her? Sammen en liten gruppe mennesker. Eller en stor gruppe, kult. Gruppe med folk. Men er det innenfor... I religionen din er det lov med å gamble? Så lenge kirken går i pluss, er det lov. Let's go. Ok, men jeg backer. For min del, det var min støtte. Men jeg holder meg unna. Jeg bor på Saltholmen, ja, så dere får kose dere med dramaen deres. Det er ikke plass på siden her. Jeg og Rob har denne halvøya her. Er det det heter? Heter det bare halvøya? Er det Saltholmen og halvøya? Det heter... Ok. Nei, jeg skal tenke på navn, ok? Det skal være litt bedre. Tenk på navn. Du bor på tenk på navn.
Nei. Tenk på navnet. Her er i hvert fall Saltholmen. Er det noe spesiell grunn til at det er salt? Ja, fordi det er laget av tårene til mine fiender, selvfølgelig. Åh, jeg trodde det var laget av andre ting. Ok! Kos deg på, jeg skal tenke på det, som det heter. Hvor var det du trodde det var plass til kirke? Det er ikke plass til kirke her! Nei, jeg skjønte det da. Det var jo ikke velkommen i det hele tatt. Da får jeg gå bort hit da. Jeg må faktisk gå og finne Sander. Hvor er Sander egentlig? Hva er det som skjer her? Snakker du til meg? God damn, for en... herregud, du har jo fått... hva heter det? Hekk! Hekk, ja. Herregud. Selvfølgelig, det skal være en sånn fine porto her, og så skal det komme svært herskapshus i dirt der borte. Fin hage med fontene og rundkjøring og en liten brygge Jesus. Her. Og, ja. Hva er det du har for noen stash egentlig, by the way? Selger du noen greier? Jeg har litt ganske fersk huledirt. Åh. Ok, jeg er villig til å kjøpe. Ok, her får du en sam. Du, bak Dennis! Åh, han! Åh! Så du Fortnite-boksas vekk her? Åh, fy faen! Hva skjedde deg? Åh, fy faen, du redda meg! Jeg redda deg, du skylder meg! Hva er det tomt her? Hvor kom den fra? Ok, er det trygt? Du vet at du må lyse opp inni der du bor, ikke sant? Er du klar over det? Ja, jeg vet det. Jeg har en vei ned i en gry... Åh, ja. Her er... Åh, fy faen! Åh, jeg redda livet ditt. Ok, jeg skal få den her vekk. Jeg vet ikke hvor den er. Vi må fjerne den. Jeg løper ut, og skal jeg få fjerne den. Å nei, du må åpne døra. Ok da, ok da. Vær så god. Hvor ble det en av? Han gikk til Saltholmen. Å nei, hold den av Saltholmen! Hvor ble han av? Å herregud, det er ikke de begge at dabba, du er klar over det? Ja, jeg hadde ikke skjoldet mitt klart. Nei, han er på taket ditt. Du har en creeper på taket ditt. Det er creeper på taket ditt. Han må være inn i huset ditt igjen. Nei. Jo, han går inn i huset ditt. Nei, da går han, ok. Han er vekk. Jeg skal få han vekk fra eiendommen her først. Ja, bra. Å, fy fader. Å, det var nærme. Du skylder meg livet ditt. Du skylder meg. Du skal få en takk nå, faktisk, her. For at du har reddet meg. Du skal få den. Vær så god. Nei, der. Vær så god. Også få den. Vær så god. Ja, det er jeg. Takk. Kom deg vekk fra eiendommen min! Jeg skal egentlig ta greit å ta et trærne bak her, for jeg trenger sånn kult tre. Ja, bare vite at du skylder meg en tjeneste. Du, jeg skylder deg livet mitt. Ja, det er akkurat det du gjør. Å, fy faen. Men gidder du å sikre gruven din neste gang, eller? Ja, den er sikret nå. Ja. Er vet du hva? Jeg kunne faktisk stengt du inne med creeperen der. Nå hadde jeg sjansen der. But you lost it! You lost the chance! Da vil jeg si at mitt eventyr med Ultra Hardcore er over for denne gang. Alt for hard nær døden opplevelse i greiene der. Jeg må ta med en seng som jeg går og legger meg. Så skal jeg da få starte opp mitt fantastiske kasino og fortsette å jobbe med de to gutta jeg har her. Åh, veldig gøy at jeg klarte å få tak i to fucking villagers her. Nå, hva skjer? Nei, jeg bare... gikk en liten kveldstur. Make my way around town! Ja, det er jo hyggelig her. Making fast! Making fast! Jeg skal egentlig lyse opp... Ja, det er ganske hyggelig her. Ja, du tok faktisk den eneste brygga vi hadde, ja. Ja, det er brygga vår. Jeg skal faktisk bygge en fin brygge her, da. Ja. Jeg tenkte, ja, dere har faktisk akkurat funderte på det, fordi her skal jeg ha gullerottfarmen min. Men som du ser her, så har jeg byttet ut en fargeblokk her. Jeg skal lage en faktisk fin brygge. Utover liksom, der kommer du. Fy fuck, skatt liv av meg, din jævla! Altså, det kommer liksom ifra vannet. Har du vært under her lenge, eller? Ramp! Nei, jeg kommer nettopp. Ok. Men jeg og Johnny må hoppe akkurat på å dabbe på ordentlig, for det kommer en creeper ut av gruva hans. Så han er helt åpen inne i huset hans. Oi, shit. Ja, men Johnny Boy, det er typisk Johnny Boy da. Han har jo ikke... Så leksen er, gutter, pass på livet deres, det kan være farlig. Man kan dø! Alright, lykke til. Jeg må stikke, gutter. Ha det! Ha det!